Hallo sann. Mitt navn er Kim Ronny Hansen, og jeg har grunnfag i lærerskolen og er fotsonterapeut i bånn. Ja. Jeg driver som konsulent nå i næringslivet og i offentlig sektor for å hjelpe til med problemløsning på forskjellige nivåer, ja, i alle organisasjoner. Og jeg skal vise dere et flytdiagram på problemløsning som jeg har brukt mye, og som jeg vet er veldig stor suksess med. Helt inn i regjeringen har de brukt dette, og det fungerer utrolig bra. Tenkte jeg skulle vise dere dette. Og da er jo spørsmål nummer én. Spørsmål nummer én er jo, fungerer det? Gjør det det? Ok, fungerer det? Jeg tenker ikke bare på hjemme og sånn, jeg tenker mer på, sånn på, ikke sant, på jobben der. Det jeg tenker på, det er det som er min sektor jeg skal jobbe med. Men jeg tenker på, ikke bare hjemme, men fungerer det, hæ? Ja. Og kan du si ja på det? Hvis du kan si ja på det, ok? Hold deg langt unna. Og, som dere ser her, problemet er løst. Fungerer det? Hold deg langt unna problemet løst. Men fungerer det ikke? Nemlig nei. Fungerer det? Nei. Har du tuklet med det? Har du tuklet med det? Nei. Ok, hva kommer her? Skal vi se. Får du skylda for det da? Når du har tuklet med det? Nei, du gjør ikke det. Nei vel. Kast i søpla. Så enkelt er det. Bare hold hodet kaldt. Så tukla med det, nei. Får du skylda for det, nei. Søpla, problemet løst. Men har du tuklet med det? Ja. Hun svarer høyt og tydelig. Ja, jeg har tukla med det. Hvis du skal si det sånn. Ok. Da får jeg si idiot med utropstegn etter. He? Ser du det? Skulle aldri tukla med det. Skulle aldri ha gjort det. Ikke tukle med det. Idiot. Og se her hva det kommer opp i da. Jo, vet noen andre om det? Ser du det? Ja. Andre vet om det. Stakkars deg. Stakkars deg. Du blir mindre og mindre og krokatt i ryggen. Se på det. Stakkars deg. Og kan du skylde på andre når andre vet om det og stakkars deg og alt det der? Kan du skylde på andre? Ja, du kan skylde på andre og problemet er løst. Ser du det? Men kan du skylde på andre? Nei. Stakkars deg. Og det er det jeg kaller den onde sirkel. Ikke kom inn i den onde sirkel der. Skylde på andre? Nei, stakkars deg. Kan du ikke skylde på andre? Nei, jeg kan ikke det. Kan pakker ikke det. Kan du ikke skylde på andre? Nei, onde sirkel. Så, fungerer det? Nei, har du tukla med det? Ja, idiot. Vet noen andre om det? Ja, stakkars deg. Kan du skylde på andre? Ja, problemet løst. Kan du skylde på andre? Nei, stakkars deg. Og der går det, ja. Så poenget er, i det hele tatt i offentlig sektor, og bare, ikke bare der, overalt ellers, om du fungerer hjemme eller ikke i det hele tatt, ja, skyld på andre. Skyld på andre, og du vil gå en lystid i møte i din organisasjon.